Jeg har lyst til å lese for dere denne formiddagen et avsnitt fra Josvas bok i Bibelen. De siste par årene så har denne boka på en måte kommet veldig tett på når det gjelder mitt eget liv og min egen tjeneste. Så av og til synes jeg det er nydelig å ta fram noe av det Jesus har møtt meg med i denne boka. Og det vil jeg gjøre nå med utgangspunkt i kapittel 3 i Josvas bok. Josvas bok forteller jo om mellom 2 og 3 millioner israeliter som har forlatt den 400-årige natten i Egypt, har vært på ørkenvandring i 40 år, og nå er de i kapittel 3 i Josvas bok kommet helt til bredden av Jordanelva, til grensen av landet. Og kapittelet som vi nå henter fram, det er historien om hvordan de gikk over Jordan, og utenfor med ett ble forandret til innenfor. Jeg har lyst til å lese fra Josvas bok, kapittel 3. I Jesu navn, og hør nå nøye etter på det som her kommer. Morgenen etter sto Josva tidlig opp. Han brøt opp fra Shittim med alle Israels barn og kom til Jordan. Der ble de en tid før de gikk over elven. Da 3 dager var gått, gikk tilsynsmennene gjennom leiren. De bød folket og sa, «Når dere ser Herrens, deres Guds paktsark, og de levittiske prestene i ferd med å bære den, så skal dere bryte opp fra leirplassene og følge etter den. Men det skal være en avstand mellom dere og arken, omkring 2000 alen.» Dere må ikke komme for nær den. Slik kan dere vite hva vei dere skal gå, for dere har ikke gått denne veien før. Da sa Josva til folket, «Hellige dere, for i morgen vil Herren gjøre underfulle ting iblant dere.» Og prestene sa, og til prestene sa Josva, «Ta paktens ark, og gå fram foran folket.» Da tok de opp paktens ark og gikk fram foran folket. Og Herren sa til Josva, «På denne dagen vil jeg begynne å gjøre deg stor for hele Israels øyne, så de skal forstå at like som jeg var med Moses, slik vil jeg også være med deg.» Josvas bok er spennende lesning. Selv om begynnelsen er litt deprimerende, og avslutningen enda litt deprimerende. Det begynner med død og begravelse. Da Moses, Herrens tjener, var død. Sånn begynner det. Og det er jo ikke akkurat en setning som gir håp om at nå kommer noe strålende som du bare må følge med på. Avslutningen av Josvas bok er skildringen av 3 nye begravelser. Josva dør, ypperste presten dør, og enda ei grav blir kastet opp. Men mellom denne litt deprimerende starten og denne enda litt mer deprimerende avslutning, gjemmer det seg 658 vers, fordelt på 24 kapitler, som det altså tar deg mellom 3 og 4 uker å lese igjennom, hvis du leser 1 kapittel hver dag, og en historie som er så sprengfull av lys, av oppmuntring, av veiledning, av klokskap, at vi skulle egentlig ha lest Josvas bok hver eneste en av oss minst 1 gang i året.
Og hvis det er lenge siden du har lest den, la denne formiddagen være et lite dytt i skuldra di. Gå i gang og les Josvas bok. 658 vers, og du må gjerne bruke 24 dager på lesningen. Det er forskjellige måter å lese Josvas bok på. Og det er det første som jeg har lyst til å trøkke litt inn, hvis jeg kunne få til det. Det er i alle fall tre forskjellige måter å lese Josvas bok. Og det kan være litt nyttig å være oppmerksom på. For en ting er jo at vi leser, men en annen sak er hvordan vi leser, hva vi forventer når vi leser, og hva innfallsvinkel vi på en måte har når vi går til for eksempel denne delen av Guds ord. Nå skal du få det helt enkelt før vi dukker inn i Josva 3, som jeg leste begynnelsen av i det jeg gjorde fra starten av denne formiddagsprekenen her på Berøa. Den første måten, det er den rent historiske måten å lese Josvas bok på. Det betyr, du leser disse 24 kapitlene og får informasjoner om en utrolig viktig del av Israels historie. Og noen vil kanskje tenke, hvorfor er akkurat denne delen så viktig? I våre dager er det stor diskusjon omkring hvordan skal vi forholde oss til Israel, til folket Israel, til landet eller staten Israel. Og spørsmålstillingen er Israel fremdeles en del av Guds frelsesplan? Eller har Israel for 2000 år siden utspilt sin rolle slik at Israel og Israels historie, det er interessant historie, men i dag betyr det ikke veldig mye mer. Folket, som det bor drøyt 6 millioner av innenfor grensene i staten Israel i dag, har Gud en spesialplan for dem fortsatt? Og når de bor der de bor, i dette vesle området som ikke er større enn et norsk, gjennomsnittlig stort norsk fylke, når de har de grensene som de nå har, er det en tilfeldighet at det er akkurat der de er? At grensene går der de går, og grensene i dag, det er jo diskusjoner om palestinske områder og Gaza og Golan og mere til. Er det sånn at dette har Bibelen noe å si om? Også i 2016? Ja, skal vi ha et reflektert og sunt forhold til det, så må vi kjenne historien om landet og om folket. Vi må vite noe om de tre Abrahams løftene, som helt fra begynnelsen av, da Herren kalte pensjonisten Abraham til å gjøre oppbrudd borti Ur i Kaldea og dra av gårde til et land som Herren ville vise ham. Da ga Herren Abraham tre forskjellige løfter. Et landløfte. Du skal dra til det landet jeg vil vise deg. Et folkeløfte. Du skal gjøre oppbrudd fra din egen slekt, og jeg vil gjøre deg til et stort folk. Og verdiene, livskvaliteten. Du skal dra bort fra din fars hus med alt det som er regnet for verdifullt og viktig i den settingen. Og så skal jeg lukke deg inn i noe som er enda mer verdifullt enn de verdiene du hadde fra ditt tidligere liv. Jeg vil velsigne deg. Landløfte, folkeløfte og velsignelsesløfte. Og hør nå, skal vi få tak i landløfte, hva det betyr,
Og om det gjelder nå, er lesningen av Josvas bok helt nødvendig. For det er denne boka som forteller om folket som endelig får innta det landet som Herren hadde gitt dette folket løfte om. Hvert sted du setter foten på skal tilhøre deg. Så en rent historisk lesning av Josvas bok er helt nødvendig om vi skal ha et sunt og reflektert og bibelsk forhold til Israel, folket, landet og løften om velsignelse, som, og la det ikke være tvil om det, som fortsatt gjelder og aldri er trukket tilbake fra Herrens side. Jo, folket har nok på mange måter sviktet både en og flere ganger, men Herren angrer ikke sitt kall og sine nådegaver. Du kan være ganske trygg. Den andre måten å lese Josvas bok på, det er å gjøre det som salmedikterne våre nesten alltid praktiserer. Og det er også ganske interessant, for da er Josvas bok og løftets land bildet på himmelen. Har du lagt merke til det? Når vi skal reise hjem til Kanaan, så er det himmelen salmedikterne tenker på. Og det skjønner vi også på en måte, er en ok måte å gjøre det på. Da er Israel som slaver i Egypten bildet på hvordan et menneske har det i sin ufrelste tilstand. Bundet, i nød, ufri, ikke frelst. Og så kommer påskebegivenheten, ikke sant, med lammet som blir slaktet og blodet strøket på dørstolpen og det øverste dørtreet, som den store illustrasjonen på vårt påskelam som er slaktet, Kristus, forsoningsverket, det Gud gjorde en gang for alle for å løse dem og oss fra fortiden og trelldommen og nøden og døden og alt dette der. Vi fikk rett i ryggen, så er det da ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Og så kommer ørkenvandringen med alt det vi får høre om, av sult og tørst og brød og vann, og fellesskap og undervisning og konflikt og fest og hverdag og Herrens gode ord og hans strenge formaninger og kamp mot fienden og gjennomgangen av Rødehavet, trengselshavet og alt dette som de opplever, det er illustrasjonen på det du og jeg som kristne opplever i møte med Jesus og verden og det kristne fellesskap og Bibelen og alt sånt, mens vi er kristne mennesker her. Og det er masse å hente inn. Og så kommer Jordanelven, dette mørke beltet, som illustrasjonen på døden. Sånn tenker salmedikterne. Når vi skal over Jordan og inn i Kanaans landet, så betyr det, om ikke Jesus kommer og henter oss, så er det gjennom døden og inn i herligheten det handler om. Og da blir Josvas bok og Kanaans land, det blir himmelen. Nå kan vi nå ha noen reservasjoner mot akkurat det, for det står nå såpass ting i Josvas bok som vi både kan bli anfektet av og frustrert på, at sammenligningen mellom det de opplevde da de kom inn i Kanaan og det vi skal oppleve når vi kommer til himmelen er kanskje like mye kontrastfylt som de gir riktige assosiasjoner. Men salmedikterne legger det til siden, og så sier de at vi skal gå over Jordan og inn i Kanaans land og juble og glede. Nå er vi kommet hjem til løftenes land. Og det er helt all right, jeg sier ikke at det er gærent å gjøre det sånn. Det gjør salmedikterne, og mye oppbyggelig blir ut av det. Men det er en tredje måte. Og det, tenker jeg, det er nøkkelen for oss som hører Guds menighet til i den tid vi kaller for nådens tid. Og dette ligger nettopp
i uttrykket jeg siterte fra kapittel 1. Hvert sted du setter foten på skal tilhøre deg. Det var altså ikke bare sånn at Gud hadde gitt løfte om et helt land, og hele landet det var gitt Israel som arv, som rikdom, innta det, det er ditt, og du får det ufortjent og av nåde. De måtte innta det selv. De måtte skritt for skritt sette foten på område etter område, og det var når de tilegnet seg innholdet i løftet om landet og begynte å nyte frukten av det. Det var da de virkelig erfarte innholdet i hva Gud hadde gjort ferdig for dem. Nå skal du høre noe nydelig. Gud har et løftets land, liggende klart, også for moderne mennesker i 2016, for sånne som deg og meg. Vet du hva dette løfteslandet heter? La meg bruke et ord av Paulus. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som har velsignet oss, hør nå, på landet, med all åndelig velsignelse i himmelen, i Kristus. Grensene for det store løftets land for oss, slik vi tenker om det heter, velsignelsen i Kristus, rikdommen i Jesus, alt det Gud har lagt inn i Kristus. Han sier, ta din tilflukt til Jesus. Forlat det du var borti før. Gi deg over til Gud, bli frelst. Og si det i takknemlighet også om deg selv, så er det da ingen fordømmelse. For den som er i Kristus Jesus, i løftenes land. Det er ingen her, så fremt du er en kristen, som har mer rett til dette landet enn andre. Det er vårt, alle sammen, enten vi har vært en kristen i en uke eller i 90 år. Landet, frelsen i Jesus med alt det inneholder, det hører hver eneste kristen til. Men hvert sted du setter foten på, det skal tilhøre deg. Hva betyr det? Det betyr, dette må vi tilegne oss. Dette må vi skritte inn i for at vi skal nyte gleden av det. Hva hjelper det å høre om at Jesus er en ypperste prest i dag i himmelen, som ber for oss og taler vår sak? Han sitter som et uttrykk for at frelsesverket er fullstendig ferdig, og når han er fornøyd med det han har gjort til vår frelse, ja, så kan vel vi hvile på det. Og det er et enormt område i velsignelsen i Kristus som handler om hva Jesus er for oss og gjør for oss i himmelen i dag. Men hvis vi ikke har hørt om det, hvis ingen har forkynt det for oss, hvis ingen har tatt oss med inn i dette fylket for å bruke bildet av det store landet og forklart oss og sagt, du vet vel hva du har i Jesus nå? Du vet vel hvem Jesus er for oss og gjør for oss i himmelen denne søndagen? Hvis ingen hjelper oss inn på dette området, hvis ikke vi får satt foten på det, så takker vi jo ikke heller for det, for vi er jo ikke klar over det. Det er vårt, men vi vet ikke. Jeg har lyst til å spørre, kan du huske hvordan det var med deg den første måneden etter du var blitt en kristen? Hadde du oversikt på alt? Kunne du den hellige ånds gjerning fra A til Å? Visste du hva det betydde da du var ei uke gammel som kristen, at den hellige ånd er gitt oss som innseil og pant? Og hadde du peiling på det? Nei, vi visste, vi var jo nyfødte barn. Og hva vet et nyfødt barn om hele sammenhengen? Det skal et liv til å innta noe av dette der, og etter et liv, vi er jo ikke halvferdig da heller, for livet er så utrolig mangfoldig. Ja, men det er jo sånn det er. Vet du hva Kanans landet blir? Hva himmelen blir?
En evighet blir ei for lang, til han å prise med min sang. Fordi det var så utrolig mye større, og rikere, og mer mangfoldig, enn jeg så i mine herligste øyeblikk her i tiden. Du tar tanken, ikke sant? Hvert sted du setter foten på, det skal tilhøre deg. Det er derfor vi har formiddagsmøter, det er derfor vi har bibellesning, bibelundervisning, bibelhelger. Det er for å hjelpe flokken av Guds folk innover i landet, så vi kan innta rent personlig alt dette Gud har lagt ferdig for oss i Jesus. Det er vel en fantastisk måte å lese Josvas bok på. Du kan bare starte i kapittel 1 og høre hvordan Herren oppmuntrer Josva etter å ha sagt «Hvert sted du setter foten på skal tilhøre deg. Vær frimodig og sterk», sier han. «Ikke la deg skremme. Det er nok mange ting som kan få deg til å føle deg fattig og gjøre deg redd, og du tenker «Jeg er ikke sånn som jeg skulle ha vært». Ikke tenk så mye på det, Josva, sier Gud. Vær frimodig og sterk. Jeg skal gå med deg inn i alt det du nå har foran deg. Det er bra å få høre det. At selv om ikke du føler deg så sterk og vellykket som kristen og håndterer alle ting og har lys overalt, så er Herren der fra starten, og så sier han, vær frimodig, sier han. Jeg er glad i deg sånn som du er, og prøv å være litt glad i deg selv du også. Og så går vi sammen, vi to, og så skal du se hva du har fått, du som tok imot Jesus. Og så kommer du til kapittel 2, og hva leser vi om? Den røde tråden. Det begynner folk å oppdage ganske fort, skjønner du, når de kommer i kontakt med evangeliet. Det er et sentrum i Bibelen. Det er en rød tråd. Det er noe som liksom er det viktigste hele veien. Jesus og korset og det han har gjort og tilgivelsen og frelsen, født på ny, jeg oppdager. Det er den røde tråden. Det står her i Josvas bok i kapittel 2. Og sånn kan vi fortsette utover i hele boka. Og særlig de 5 første kapitlene, og så noen bruddstykker både her og der, er illustrasjonsberetninger for hvor rik du og jeg er, som er Jesus. Kona mi og meg var 10 dager i Israel, nå nesten like før jeg kom til Oddland. Vi kom hjem på første påskedag, og jeg tror jeg har vært i Israel en sånn, ja, gått 20 ganger før eller sånn. Men det er alltid noe nytt å se. Og denne gangen fikk vi invitere en israelsk guide med oss, som tok guideskolen for 40 år siden, opp til Gamla, til Masada i Galilea, altså en sånn fjellformasjon som har en helt spesiell historie. Rina, som vi bodde hos i de 3 siste dagene, sa, John sa hun, jeg har aldri vært tilbake på Gamla siden jeg var på guideskolen. Tusen takk at du tok meg med opp, sa hun til meg. Israelsk guide, jeg ble jo nesten litt hovmodig. Men altså, når jeg nevner det her, så er det bare for å si, om du har vært i evangeliet og i Bibelen og lest, ikke 20 ganger, men kanskje i 30 år, det er alltid noe nytt å oppdage, ikke sant? Plutselig så er du på et møte, og så står en helt alminnelig andagsholder som meg, og så leser han noen ting, og du sitter og gikk jo på møte fordi du hadde ikke noe spesiell forventning, og plutselig var Gud den hellige ånd der. Og så rørte han ved en setning, som denne enkle predikanten leste, og så så du noen ting. Du opplevde det som Lars sang om malermesteren var der. Og så brukte han et uttrykk. Du hadde jo stått der i 30 år, men du hadde ikke sett det før, og nå så du det. Og så sa du, nei, men takk Gud at det er sånn det er. Ja, men det er det det handler om. Tenk om dette her kunne være en sånn appetittvekker. Ikke bare på Josvas bok, men på å bli sulten, på å innta landet. Sett foten på forskjellige deler av Guds ord. Det er alltid noe nytt å oppdage. Det er ditt. Alt det du har sett og alt det du ikke har sett. Men det er jo herlig å oppdage hvor rik du er. Hos oss i Norge så er det først når vi skal flytte vi oppdager hvor mye vi har samlet. Min mor døde for 3 måneder siden og har levd i meget enkle kår i livet. Men da broren min og meg, det er bare oss 2 brødre, skulle gå i gang og tømme huset, og det holder vi på med nå. Hjelpe meg, hvor rik mor var.
Jeg vil jo ikke si det var verdt å spare på alt hun hadde spart på. Men det har ikke jeg noen kritiske kommentarer på, for jeg sparer på alt. Og kona mi sier til meg, stakkars de som skal rydde opp etter deg. Tenk bare de bøkene du har. Det må jo være 12 mann som jobber i en uke for ikke å ødelegge seg selv om de skal få av gårde det greiene du har spart på. Så vi er mye rikere enn vi tror, ikke sant? Om Telemarkspredikanten så ble det sagt han gikk ut fra en tekst og vendte aldri tilbake. Jeg har talt om teksten hele veien. Og nå skal jeg gjøre som flyselskapet, nå skal vi gå inn for landing, og det vil ta noen få minutter, men fest sikkerhetsbeltet, og være med nå, så skal jeg gjøre deg oppmerksom på en par tre ting i Josva 3, som er helt grunnleggende, for det er jo her de går inn i landet og for første gang setter foten på området rundt Gilgal. Og det er rett øst for Jordanelva, i nærheten av Jeriko, helt sør, nesten til Dødehavet. 1. Her lærte israelittene forskjellen på å være utenfor og innenfor. Det er vi i ferd med å viske ut i vår tid. Det er ingen som snakker om helvete lenger. Vi synes bare ordet er for tøft til å ta i munnen vår. Og det å si at et menneske som ikke hører Jesus til går fortapt, det snakker vi heller aldri om. I kjerker og bedehus og store deler av det norske kristenfolk har vi visket ut skille mellom utenfor og innenfor. Men det har ikke Gud gjort. Grensen mellom å være utenom Jesus og det å være i Kristus er ikke opphevet i Guds ord. Hvorfor skulle vi gjøre det? Så erstatter vi nydelige evangeliske toner med allmenn religiøsitetens nasjonalsang. Kan du den? Vi tar hverandres hender. Vi setter oss i ring. Vi er en masse søsken. Oss skiller ingenting. For Gud er far til alle, og jorden er vårt sted, og alle verdens mennesker de er vi venner med. Jeg har lyst til å spørre, er det kristendom? Nå vet jeg at jeg tyner denne barne- eller familiesangen litt, for den fungerer helt fint når kristne mennesker eller et kristent barnelag synger den. Men den fungerer særdeles dårlig hvis den er en virkelighetsbeskrivelse av noe som omfatter mer enn dette. Er Gud far til alle? Er Gud far til alle? Er alle mennesker Guds barn? Enten i kraft av fødselen eller noe de har opplevd tidlig i livet. Er alle mennesker i Norge Guds barn per definisjon? Svaret er nei. Store deler av folket vårt er utenfor. For de har sagt nei så langt vi vet i alle fall til Jesus. Og for å generalisere det, er et menneske stengt for evangeliet om Jesus og tilgivelsen, så er jeg utenom Jesus, og jeg er ufrelst. Det er utrolig viktig. Vi får det her rett i fanget. Kapittel 1 og 2 i Josvas bok, det er israelittene utenfor. Kapittel 3 er overgangen til kapittel 4 fram til 24, og her er Israel innenfor. Men det måtte et kapittel 3 til, for at noen skulle finne veien fra utenfor til innenfor. Og det er den som finner veien til innenfor i Kristus, her i tiden, som en dag skal få høre av mannen med naglemerkene, gå inn til din Herres glede. Vi må ikke frata folket vårt det privilegiet å ha noen røster som sier,
Det er forskjell på å være utenfor og innenfor I frelsespørsmålet. For hvis vi ikke forteller folk det, så fratar vi de mulighetene for å bli frelst. Og det skal sånne som du og jeg eventuelt ta ansvaret for at vi tidlig den dagen vi skal fram for Kristi domstol og få høre Herre, høre fra Herren, hvorfor sa du ingenting om det du så inderlig godt visste? Det sto en setning I det jeg leste her. I morgen vil Herren gjøre underfulle ting iblant dere. Det det andre. De fikk høre budskapet om en dag som ble helt annerledes enn alle andre dager I Israels historie. Denne bestemte dagen gjør Herren underfulle ting iblant dere. Og dagen, det var dagen da Herren åpnet muligheten for Israel å finne en farbar vei fra utenfor og til innenfor. Og nå har jeg lyst til å spørre, har du hørt om en dag der Herren gjorde denne underfulle tingen, at han åpnet en ny og levende vei for sånne som var utenfor, slik at de nå kunne komme innenfor. Har du hørt om en sånn dag? Ja, jeg har. Hvis du hadde, og det kommer du selvfølgelig til å oppdage når du nå leser Josuas bok, når du kommer til kapittel 4, så får du høre datoen. Du får høre hvilken dato det var at Herren gjorde underet. Vet du hva det står? Det var den tiende dagen I den første måneden. Skulle vi ha brukt norsk terminologi, så ville vi kalt det for 10. januar, men det fungerer ikke I jødisk sammenheng, så vi sier bare den tiende dagen I den første måneden. Når jeg ser på alle dere som her, så har noen av dere levd både lenger enn meg og like lenge som meg, selv om jeg nok befinner meg I øvre skiktet, ser jeg, når det gjelder alder, men det ikke noe å løpe ifra det. Jeg har lyst til å spørre deg, erfarne bibellærer eller bibellytter. Kan du huske at Gud gjorde noe spesielt på den datoen en annen gang? På den tiende dagen I denne måneden? Kan du huske at Gud hadde brukt den dagen før? Nei, det derfor vi på møter, ikke sant? For å påminnes ting. Og når du leser kapittel 4 I Josuas bok og kommer til verset hvor det står «På den tiende dag I den første måneden skjedde det at Israel gikk over Jordan», så skal du skrive I margen «Andre Mosebok 12:3». Vet du hva som står der? Der sier Herren til husfedrene I Egypt, «På den tiende dag I denne måneden skal enhver husfar ta seg ut et lam.» Det ble tatt ut et lam, og lammets blod ble nøkkelen til selve himmelen. Det var det som skjedde den tiende dag I den første måneden I Egypt, som åpnet muligheten og veien fra trelldom og død til frihet og liv for et folk som ellers aldri kunne ha berget seg selv. Og her kommer det sannelig igjen. På den dagen Herren åpnet en vei ved å stenge av Jordan noen timer, så vannet sto som en vegg langt der oppe, og det andre rant ned til Dødehavet, så åpnet han en ny og levende vei den tiende dag I den første måneden. Tror du på Gud? Ja, du gjør. Jeg også. Og fordi vi tror på Gud, så trukker vi på tilfeldigheter. For den som tror på tilfeldigheter må ha vanskeligheter med å tro på Gud. At dette tilfeldig? Niks og nei. Og så ser jeg skyggene av den dagen
hvor Herren gjorde det største av alle under, hvor mannen på det midterste treet tok med seg en som ikke kunne ha berget seg selv. Jesus, tenk på meg når du kommer i ditt rike. Tok han med seg som en av de første gjennom den nye og levende vei, helt inn i Kanaan. Røveren, forbryteren som ble frelst. Denne dagen gjorde Herren underfulle ting mellom oss. Frelsens store, det er fullbrakt dag. Og for bare nå før jeg runder av, gi deg en liten smak på hvordan han gjorde det. Og jeg sier igjen, vi tror på Gud, så vi tror ikke på tilfeldigheter. Hør nå på dette her. Vers 15 i Josva 3. Da de som bar arken kom ned til Jordan, og så snart prestene som bar arken satte sine føtter i vannet, for det var de som skulle gå først altså, Jordan gikk over alle sine bredder gjennom hele skurtiden. Da stanset det vannet som kom ovenfra. Det sto som en vegg langt borte, oppe ved byen Adam. Da arken ble ført ut midt i Jordan, så stanset arken strømmen fra alt som kom flytende nedover, helt oppe fra Adam. Den stanset alt. Det var ikke en dråpe etter Adam som ikke ble ordnet opp med. Da arken ble satt midt ut i elveløpet, og det rant unna alle. Hvor stor var den byrden av synd som Jesus, Guds sønn, bar på sine skuldre? Da han helt fra Johannesdåpen, hvor den ble pålagt han, og helt fram til det midterste korset bar all verdens synd, hvor stor var den byrden? Hvor mye synd var med? Vet du hvor mye som var med? Alt, helt fra Adam. Fra den første overtredelse, fra det første mennesket som ble lokket til urenhet og synd. Han tok det alt. Det første og det siste og alt som ligger imellom. Han har sonet for all verdens synd. Det betyr det er ikke synden lenger som stenger menneskene ute fra himmelen. Vet du hva det er? Det er at de vil ikke gjøre bruk av det Jesus har gjort. Det er for vantros skyld. Det er ikke det at det er noe i veien med frelsen eller Jesus. Han tok alt. Det favner alle. Ingenting var gjemt og glemt. Så veien er åpen. Det er fullbrakt. Det er betalt. Men det var for vantros skyld. De ikke kunne komme inn, står det i Hebreerbrevet. Det eneste som stenger et menneske ut av de himmelske Kanaan, det er nei, Jesus. Nei, takk, Gud. Det er de som selv snudde ryggen til og gikk. Hvem skal jeg skylde på da? Den dagen som eventuelt jeg er av dem som står utenfor. Hvis noen fortalte meg om det, og jeg visste hva saken gjaldt, men jeg tok det ansvaret selv å si nei takk, jeg skal nok ordne med en overgang selv. Hvem har jeg å skylde på da? Ingen. Det står her, i Josva 3, som en opplysning ved selve overgangen. Og når du kommer til kapittel 4, så vil du få høre at det ble kastet sammen 12 steiner
Først midt ute i det tørre elveleiet, en representant fra alle Israels 12 stammer skulle finne en stein her ute og kaste sammen en sånn steinhaug. Den ligger der den dag i dag, står det når Josvas forfatter skriver. Og på samme måten skulle de kaste sammen 12 steiner inne ved den første leirplassen ved Gilgal. Og nå avslutter jeg med å si, hva skulle de steinene være til? Når din sønn etter deg spør deg, hva er dette for steiner? Når vår generasjon spør, hvorfor klistrer vi alltid et kors på gravsteinene eller på bedehusene våre? Bestefar, hvorfor leser du alltid i Bibelen? Mor, hvorfor må vi alltid folde hendene og be for maten, og kanskje takke for maten etterpå? Ingen gjør jo det i klassa mi. Når din sønn etter deg spør, hva er dette for steiner? Hvorfor drasser vi av gårde på formiddagsmøter på Berøa, søndag etter søndag etter søndag? Hvorfor? Da skal du svare ham. Dette er ikke fritidsaktiviteter. Dette er ikke sysselsetning. Dette er ikke tomme ritualer, vet du hva det er? Det er takknemlighetens symboler. Herren førte oss en dag inn i dette landet. Han gjorde et under med oss. Vi er frelst. Og skulle ikke vi være takknemlige og takke Gud for et sånt liv og en sånn frelse? Vet du hva steinhaugen er? Det er et rop om vi må gi det videre til neste generasjon og til vår egen generasjon. Og hvis ikke vi forteller vår generasjon i bygda gjennom virksomhet på et hus som dette, i radioen som vi driver eller på andre arenaer, hvis ikke vi forteller, hvem skal gjøre det da? Når din sønn spør deg, og hvis de ikke spør, så fortell likevel. Gi det videre. Gud velsigne hver enkelt av dere, også i denne forsamlingen eller i det fellesskapet du bygger, til å ha steinrøysa synlig og klar. Ingen skal være i tvil om hva dette handler om. Det handler om Jesus og hans store frelse. Det står i Josvas bok alt sammen. Så hvis du ikke går i gang å lese, så er det verst for deg. Innta landet, la oss be. Far i himmelen, takk for minutter vi får dele sammen på denne måten, og løfte fram Bibelen, Josva-boken, illustrasjonshistoriene som forteller oss om din store frelse. Og så ber vi deg, Herre, om dette ene, om såpass med åndelig klokskap, at vi ikke bare hører om det, men at vi gjør bruk av det og praktiserer det. Herre, la oss få oppleve det himmelske Kanaan, både vi og alle våre. Amen.